Nå skal jeg finne meg en kone. Jeg drar til byen for å finne meg en kone. Kanskje jeg burde klippe meg? Hei, baby, kan jeg få klippe meg? Ja, hvis jeg får kysse deg. Klipp meg først. Hei, sett deg ned, sier Tar. Kan vi kysse nå, baby? Of course, baby.